Velkommen. Vi skal fortsette med funksjoner, og vi skal se på noe som kalles for ettpunktsformelen. Ettpunktsformelen brukes når vi skal finne funksjonsuttrykket til en graf, når vi vet stigningstallet, og vi kjenner ett koordinat, eller ett punkt, som denne funksjonen går gjennom. Før vi kommer frem til ettpunktsformelen, så la oss repetere litt. Alle lineære funksjoner, det er rette linjer, de kan skrives på formen ax pluss b. A var stigningstallet, det forteller noe om hvor mye grafen stiger eller synker når x øker med 1. Konstantleddet b fortalte noe om hvor grafen skjærte y-aksen. Tidligere så vi på hvis vi kjente to punkter som grafen gikk gjennom, x2 og y2, og x1 og y1, så kunne vi finne stigningstallet a ved å ta forskjellen i y-verdi på de to punktene vi kjenner, og dele på forskjellen i x på de to punktene vi kjenner. Dette krever at vi kjenner koordinatene til to punkter. Det vi skal gjøre nå er å anta at vi kjenner stigningstallet, så A er kjent. Hvis A er kjent, og ett punkt er kjent, da kan vi bruke det som kalles for ettpunktsformelen. Og den er egentlig ganske grei. Det er en variant av den formelen vi allerede kjenner. Vi ser på figuren her, så har vi to punkter. Vi har punktet x og y, og vi har punktet x1 og y1. La oss bruke den formelen som vi allerede kjenner. Nå har vi ikke noe y2, det heter bare y, men vi er likevel interessert i forskjellen mellom y og y1. Vi kjenner ikke y. Tilsvarende så får vi at vi må se på forskjellen mellom x og x1. Så det er den samme formelen som vi har her oppe, bare innsatt y og x i stedet for y2 og x2. Vi ønsker å finne en formel for funksjonen, eller funksjonsuttrykket. Og da er det jo y-en vi er interessert i å finne, fordi ofte så setter man y er lik funksjonsuttrykket. Y og f av x brukes litt om hverandre. Og det kan vi gjøre ved å snu litt på den. Så nå ganger jeg med hele nevneren. Jeg ganger med x minus x1 på begge sider. Så da får jeg at a er ganget med x minus x1, og så får jeg at y minus y1 delt på x minus x1 skal ganges med x minus x1. Slik. Og da kan jeg forkorte bort det som står i nevneren, og jeg sitter igjen med a ganget med x minus x1 er lik y minus y1. Og dette her er ettpunktsformelen. Jeg kan skrive på en litt annen måte. Jeg bare bytter plass på høyre og venstre side. Y minus Y1 er lik A ganget med X minus X1. Og hvis vi da skal finne ut funksjonsuttrykket Y, så gjør vi det ved å bruke ettpunktsformelen. Vi kjenner stigningstallet. Vi kjenner Y1, og vi kjenner X igjen.